Hei og velkommen til adventskalender for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke. Og hver dag vil du få møte en person vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. I dag drar vi til Torsken menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Jeg heter Elia Pilichoskaite, og jeg bor i Grillefjord. I dag skal vi åpne luke nummer 22. I dag skal vi møte snekkeren Josef fra Nazaret. Han fikk en helt spesiell sønn. Maria kommer til å føde mens jeg er i Betlehem. Det er jeg ganske sikker på. Hun sier det nærmer seg. Vi kan ikke starte på hjemveien før barnet er kommet. Maria, som jeg elsker så høyt. Nå må hun føde uten sin mor og fødselshjelpere rundt seg. Og hva kan jeg gjøre? Jeg kan jo ingenting om fødseler. Jeg kan i det minste være hos henne. Trøste, oppmuntre, holde i hånda. Jeg kan ingenting om fødsler. Gud hjelpe meg. Jeg skal bli far. Eller skal jeg det? Kan jeg kalle ham min sønn? Engelen sa han er Guds sønn. Men jeg er Marias mann. Hun har ingen annen mann, og han skal bo i mitt hus, og jeg skal være som en far for han. Jeg skal lære han å holde alle budene, slik min far lærte meg. Og så skal jeg lære han snekkeryrket, hvis han vil lære da. Kanskje det er bedre å si: hvis jeg kan lære Guds sønn noe. Det var dagens person. Nå er jeg spent på hvem vi får møte i morgen. Og hvem skal åpne luka i kalenderen? Jeg håper du vil være med oss i morgen igjen. Velkommen tilbake.